Velkommen til Karmøy kommune informerer. Koronainformasjon er dessverre like aktuelt i år som i fjor. Nytt testsenter på Norheim gjør imidlertid testingen mer tilgjengelig for alle. Og skolen, den er en viktig arena for barn og unge, og før skolestart så ble det levert ut nærmere 9000 hurtigtester. Velkommen til deg, Tore Skeie. Du er blant annet virksomhetsleder for koronasenteret. Takk. Og hvordan vil du beskrive smittesituasjonen i Karmøy akkurat nå? Nei, vi ser jo en stigende trend på smitten nå. Da hadde vi jo i forrige uke 288 positive svar på prøvene som ble tatt. Og vi ser også at det er nå tidlig til uke som kommer nå, så ser vi at det er også en del positive, så trenden er stigende. Det som er litt, synes jeg er litt bekymringsfullt i forhold til smittesituasjonen, er at det er relativt få som tester seg. Og vi har veldig mange positive svar sett opp mot det, så vi ser at nå ligger det på ca. 30% av de som tester seg er positive. Mm. Og i dag så åpner jo Karmøy kommune en ny teststasjon, og du kan jo kanskje si litt om hvorfor en gjør det da, og hvor denne ligger. Mm. Ja, vi åpner en ny teststasjon på Norheim, like ved Norheim Kulturhus, eller det som er The Basement ungdomsklubben der på parkeringsplassen. Det blir det samme opplegget som på Byggnes, der vi har en drive-thru-løsning på test. Hensikten med den teststasjonen er at vi vil teste flere, altså vi vil ha økt tilgjengelighet. Karmøy er jo en stor kommune, og det med geografi kan jo være en utfordring. Så nå senker vi den terskelen for å kunne teste seg nærmere der en gjerne eller flere bor. Sånn at vi gjerne også kan få fange opp flere folk da, og flere testsvar som er positive. Det vil jo, og vi ser jo at det å teste seg med en PCR-test er jo forholdsvis bedre enn en hjemmetest. Gir et bredere spekter, og den kan også slå ut på svar som dere også har milde symptomer. Så det er klart at vi ønsker jo å øke tilgjengeligheten for å kunne ta unna den smitteøkningen som kommer, og gjerne ha litt mer kontroll på smittespredningen. Mm. Mm. Og det er jo stort fokus på vaksinering også, og Karmøy har jo relativt sett en god vaksinedekning, men fortsatt så er det jo en del som ikke har latt seg vaksinere, eller som mangler kanskje doser. Men vaksiner er det å få i kommunen? Ja, det er god kapasitet på koronasenteret til å vaksinere. Vi har nok vaksiner. Vi skulle gjerne hatt litt flere armer å stikke i, så det er bare til å melde seg. Altså alle som oppnår intervallet på 20 uker har fått en tekstmelding av oss om å kunne registrere seg til å ta vaksinen. Vi ser at uke 1 og uke 2 har det vært veldig godt trøkk på vaksinering på tredje dose. Litt mindre nå ser vi som uker som kommer, så vi oppfordrer og ønsker at flest mulig skal ta den tredje dosen når de først har tatt dose 1 og dose 2. Mm. Og det er mulighet for drop-in. Det er mulighet for droppen. Tirsdag, onsdag og torsdag fra 12 til 14 og 17.30 til 19.30. Takk til deg, Tore Skeie. Takk skal du ha. Før skolestart så ble det levert ut nærmere 9000 hurtigtester til elever og ansatte i barne- og ungdomsskole og videregående skole i Karmøy kommune. Og hensikten med det var å få avdekket smitte og samtidig hindre smitteoppblomstring i skolene. Velkommen til deg, Bjørn Nøttum. Du er konstituert skolesjef i Karmøy kommune. Nå er det jo gått en ukes tid siden skolestart, og hvordan vil du beskrive smittesituasjonen i skolen i Karmøy nå? Jo, det begynte relativt rolig mandagen og tirsdagen, men så har det vært en gradvis økning siden onsdag. Og det har ikke vært noen sånn markerte dager hvor det har vært et stort hopp, men det har vært en markert økning gjennom alle dagene og gjennom hele helgen. Mm. Så vi har relativt mye smitte, særlig noen områder i Karmøy kommune. Mm. Men så er det jo et testregime som er innført i skolen. Kan du si litt om det? Ja. Når det blir oppdaget flere enn to smittede i en klasse, så blir det kjørt ut hurtigtester. Og de blir kjørt ut veldig raskt. Det er på dagen, det er i løpet av noen få timer, så blir det kjørt ut hurtigtester og levert ut på skolene, sånn at alle elevene i den aktuelle klassen kan bli testet. Og de fleste kjenner jo til at vi er på gult nivå i skolene, eller barne- og ungdomsskolene nå i kommunen. Men hvordan påvirker dette skolehverdagen til elevene? Ja, i hovedsak så er det jo dette med kohorter, som vi har ventet oss til å si nå. Og det er jo det at en klasse er jo en kohort nå på gult nivå. Men det begrenses altså kontakten mellom elevene, sånn at man ikke skal gå på tvers av klasser. Lærerne kan jo gå på tvers av klasser på gult nivå. Men elevene kan ikke blandes.
Og skolen den jo en viktig arena for barn og unge, og lærerne de har jo en helt spesiell rolle da, selvsagt. Men de kan jo bli smittet og syke. Hvordan det med sykefraværet blant lærere på skolene? Nei, forløpig så vil jeg si at det en normal januar. Og vi har ikke noe fravær økt utover det normale som kan knyttes til pandemien. Og vi ser jo det at, som du sier, lærerne kjempeviktige, og de ansatte på skolene, både skoleledelse, lærere og miljøarbeidere, gjør jo en helt utrolig innsats i denne situasjonen som de i nå, og en ekstraordinær innsats, og den har de stått i lenge, og selvfølgelig preget av det, men vi jo 100% avhengig av at den innsatsen fortsetter fremover. Og det satser vi på, og det setter vi utrolig stor pris på. Takk for deg, Jan-Mathias.